Heisan verden og hjertelig velkommen tilbake til Kim og Christer spiller Cry of Fear. Om jeg kanskje gjør sånn, så jeg starter spillet. En idé. Ja, jeg hadde fått pause med din. Let's go! Vi har begynt på brett nummer to da, tydeligvis. Vi har tydeligvis finnet Simon med en gang. Ja. Chapter 10, many thoughts. Det ble mørkt. Hvorfor balltreet mitt blitt en pinne? Jeg vet ikke. Jeg så det også, at du hadde branch. Kan jo si at grunnen til at vi startet på brett 2 er på grunn av at som multiplayer-messig så er det ikke save games her da, så... Oi, hva var det? Åja, det var jævlig. Da brukte jeg litt for mange skudd på han for det. Oi! Dø. Her er det du! Jeg har ikke lyst til å ned her, jeg. Nei. You must! Regler. Vis hensyn, lyd... Ja. Ja, les. Gå igjen nå. Vise hensyn. Lyd alltid instruktørene. Besøkere er ikke tillåtende innen... Ja, et eller annet. tillåtende når pasienter anvender fasiliterende et eller annet. Pasienter er ikke tillåtende inn i lokalet uten en... Skøyetares oppsyn. Inga besøk efter 17.00. Dette ser ut som 1-5 da, så det ser ut som vi burde gå ut og vente i morgen. Ja. Wow! Oh, fy til helvete jeg skvatt! Hva skjer? Ja vel! Fy faen jeg skvatt! Da vet du om faen må jeg. Hør på lyd nå da. Her. Han. Jeg har faktisk en AR. Pass, det vil si noe. I svarte er han driver med. Er det en bok? Han er på hodet. Ja. Er det ikke? Vet du hva? There is something strange about Dr. Pernell. Sier du det? Det sto det på det arket der. Jeg har spillet, kan jeg spille bowling her? Får vi ta en runde? Ja. Vent da. Åh, det gikk ikke. Ja. Jeg skvatt det når han kommer rundt hjørnet her. Skal du gå til meg den her? Ja, jeg er med på den. Ja, han hadde haglet! Det er Simon, ja. Ja, det er det. Jeg vil ut! Han tåler noe helt syndsvagt! Der kommer han! Skyt! Jeg har ikke mer opp... Ah, men det er sånn igjen! Å, faen. Shit, løp! Jeg ser det ikke! Så jævlig. Ja. Ja, jævlig kjære, jeg får ikke følt kameraet ditt, da. Au. Ja, det hadde ikke så mye å si, tydeligvis. Ja, det hadde ikke gjort. Jeg tror ikke vi går inn i det rommet og prøver å tease, da. Åh, fy faen, jeg svart! Åh, kødder du, eller? Åh, fy faen! Død, da! Åh, fy til helvete, jeg svart! Åh, nei, åh, nei! Jeg tror vi bruker branchen her, så mye som mulig. Åh, faen, der er han rett rundt hjørnet igjen. Det var ikke random. Hva faen er det som skjer? Åja, oh, ja. Da kommer han faen meg igjen. Ja, det er to av dem, tror jeg. Let's hit him! Da mister han ikke mye liv, va? Oh. Sånn. Ah, ah, hvor mye liv har du igjen, da? 86. Ja, da tar jeg den sprøyta, ja. Å, har du sprøyta her? Ja, jeg fant den, nå. Hvor er den, den? På det siderommet her. Å, ah, ja, der, ja. Da vet vi det, at det er en sprøyte der. Kan være greit å utforske litt. Ja, det virker sånn. Ok, hva vil du gå nå? Vi prøver å gå oppover da. Siden inn til andre rommet der var det der Simon var i sted. Ja, men nå havner vi ikke på sånn kart eller på denne tingen da, så nå er det noe... Det var ingenting opp her, nei, det er ikke rart vi ikke kan gå noe videre. Ok. Å, jeg liker ikke sånne her type steder. Nei, det er jo ikke jeg heller. Små, trange korridorer er alltid like koselig da. Ja. Går du med en jævla trestokk i tillegg også, du? Et magasin hver og en sprøyte. Du har sprøyte da, siden jeg er 100%.
Den kunne vi ikke åpne. Da får vi gå tilbake igjen da. Nå kommer det sikkert den her. Det er nok mulig etterfor det, ja. Nei, faktisk ikke. Nei. Nå blir det stille her. Det er jo koselig, eller ikke? Ja, det kommer sikkert til å være stille lenge også. Åh, faen! Helvete, rask jeg var da. Nice! GG, faen for en lyn. Åh, her er basketballbanen. Ja, let's go! Åh, der er det M et eller annet, A1. AR-15, jeg har den fra før, jeg. Ja, ok. Ta igjen, da. Det er en til der. Ok, hvor har vi skadet nå, da? Det er et godt spørsmål. Har vi noen map eller noe? Nei, det hadde vi ikke, tydeligvis. Ok, da får vi gå, da. Skal vi se om vi må utforske litt dører og sånn, da. Skal vi... Faen, jeg hater sånne spill. Jeg driver å se meg rundt hvert hjørne sånn 1000 ganger for å se at det ikke er folk der. Please wait til... Her skal vi. Ja, ok. Please wait until everyone is ready. Ok. Flashlight. Go, go. Da var det skikkelig høyt horden der. Det var det. Det er selvmordsbombe det der, tydeligvis. Ja, du mistet en del lys, ja. Her er sprøyte, da. Åh, nice. On the ground. Tabletta har faktisk litt mer interessant. Ja, her var det ganske mye skummelere, ja. Da var det. Her var det jævlig mørkt, og her ligger det riffle. Her. Hva? Hva? Jeg vil ikke ha han. Motorsag! Hæ? Jeg hører motorsag! Jeg hører ikke noe motorsag. Fy faen, her var det skummelt, eller? Jeg hører motorsag her. Et eller annet sted. Nå hører han ikke lenger. Nå forsvant du, hva er det da? Her. Her må du sjekke alle rommene, da. Ja. Go, go, go. Jeg hørte motorsager et eller annet sted også. Oi! Å, fytt i helvete. Shotgun. Der brukte jeg litt mye ammo igjen. Ja, det er jo... Det er sånn der desperat skuddgreier da. Ja. Åh. Han er borte over her et eller annet sted, det er jeg 100% sikker på. Oh my god. Jeg hater dette. Her kommer en kar med øks. Faen. At jeg hadde frem dem på grunn av motorsagmannen. Hva var det? Enda en! Dammit! Det var ikke noe inne. Ok. Der er den! Tom for ammo. Hvor er han motsvarende, mann? Jeg tror du bare hørte det du ville høre. Ja. Jeg tenkte han var sikkert... Nå er det jeg nå. Gjør det? Ja. Det høres som en jævla veps, vet du. Ja, vet du. Åja, vi kan gå oppover, ja. Så hyggelig, da. Jeg hadde håpet på at vi skulle få holde oss på. Da dabba jeg faen meg, helvete. Det kommer jeg til å gjøre! Åh. Oi, ja. Nei, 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 det er to, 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 det er to. Åh, jeg må så jævlig ha sprøyte. Altså, jeg har den feiten da, eller? Drop. Vær så god. Ja, ja. Tusen takk. Det er den. Det visste jeg ikke. God, det hater jeg da.
Nå er jeg motslagmannen igjen. Ja. Hvor er han hen? Jo, han er til høyre for oss i hvert fall. Det hører jeg. Oh my god. Ja, være, ja, dette, ja, dette liker jeg ikke. I hvert fall er ett liv igjen og nesten ikke ammunisjon. Det er jo helt jævlig å gå rundt her. Vi må finne en sprøyte, ass. Det er jo ingenting innen noen av disse rommene her. Åh. Mammen driver sånn, øh! Vent, jeg vet ikke, så jeg tror det skjer. Der er hagle. Takk, det trenger jeg. Men jeg skjønner ikke, vi må jo kunne finne en sprøyte snart. Jeg skjønner ikke hvor han er, en. Jeg har ikke lyst til å vite det. Er du her da? Da var du. Ja, jeg bare gikk inn på siden for å sjekke etter sprøyte. Der er han! Der er han! Hvor? Han står på andre siden der. Imellom de to rommene. Hvis du ser det. Ja. Åh, jeg dør! Faen. Ok. Han er, var her, ja. Faen! Det er døden nå, vet du. Kan jeg reste deg? Jeg vet ikke. Det kunne jeg. Med E. Hvis du bare står om og holder deg inne, så kan du reste meg. Åja. Det har lært meg det. Ja, ja. Jeg vet ikke det. Nice. Ok. Jeg føler meg fortsatt ganske utrygg da. Det er sant. Da var det en, i hvert fall. Åh, oh, nice, skudd. Han så meg ikke, altså, med ryggen til, så det er kjempegod tid å sikte på den. Skal jeg ha litt mer ammo igjen, da? Fytt i helvete! Åh, oh, fytt i helvete, ja. Fy faen. Du skriker så jævlig, vet du. Ja, det virker som om man aldri blir vant til det, heller. For det kommer så jævlig plutselig. Det er alltid sånn at når du akkurat føler deg trygg, så du... Hæ, hva skjer? Hva faen var det? Jeg datt det. Har du lagt seg igjen? Ja. Da har vi faen meg ikke samlet da. Er vi ikke det? Nei, jeg datt ned her. Men ja, det er bra. Ja, men du kan jo rest meg da. Ja, jeg har nesten ikke ammo igjen jeg. Ja, det er faktisk jeg da. Jeg har en del hagleskudd. Åh, vi må videre oppover sannsynligvis. Det står det slått på keypad. Hvor da? Hvor er du her igjen? Jeg har gått opp igjen. Jeg tar her opp. Ja. Og her oppe? Ja. Slått på keypad. Ja, The lock looks smashed in i one punch. Her er et vindu! Her vet du! Da har jeg virkelig ikke lyst til å gå ut her. Progress! Au! Åh, faen. Hallo? Hallo? Ah ja. Det var tydeligvis bare til hagleskudd. Ja. Med mindre vi får lov til å... Nei. Nei, her er det et eller annet. Faen, noe jævler var det å gå igjennom, da. I'm scared! Guys! Oh, shit.
Og der kan vi gå ut hodet da. Fytti helvete. Hvem er det jeg ville ta? Jeg vet ikke. Da vi kom fra dette. Ja, da går vi ut her da. Tydeligvis. Nei. Lyd. Det er litt for mørkt her også. Lyden min driver og lagger litt rann innimellom. Gjør den det? Ja, i spill, ja. Spesielt. Da må det være noe... Det er sikkert ut denne porten der. Ja, det er nok. Porten, ja. Ja, det skriver vi. Woo!